Dem er redd av mennesker. Dem er redd for mennesker. Nei, de går, Alexander, hvis du er der. Jeg kan ta kandanang nature. Countryside kami. Walking. Hulog yung cellphone ko. Veldig fint her. Look at the colors. Kan vi gå ned? Går det an? Kan det gå nå? Can I go first? The blue type. Yes.
Wow. Where ska vi gå, Ned? Kan vi gå, Ned? Gå, Ned, gud. Kan ikke kua mat i stedet? Har du kua like da? Kua er gress. Gress.